som en stackars man som var så uheldig som det kan gå an. Syns du denne visa kanske är lite trist, kan du trøste dig med det att allt blir bra till sist. Det var en fredagsmorgon han skulle gå av sted, men da han kom i trappa så snubblet han og gled. Han rullet og han rullet, den stakkars, stakkars mann, og han fikk hull i hovedet sitt og brakk en hjørnetann. Så kom han ut på gaten og vandret glad av sted, men opp på taket lå det en veldig haug med sne. Den raste ned i hodet på den stakkars mann, så han ble nesten borte under sne og is og vann. Å nei, sa mannen, her tør jeg ikke gå. Han børstet av seg sneen og satte hatten på. Så gikk han ut i gaten, men der var stor trafikk. Og pann så ble den stakkars mannen påkjørt av en trikk. Og hit sa de som så på, nå slo han seg vist veldig. Men heldigvis for mannen så gikk det nok så heldig. Han reiste seg for tomlet og børstet sine klær. Han hadde bare fått en to-tre skrammer hist og her. Da kom en mann med bil, og han ropte stort i dem. Sett dem opp i bilen min, så kjører jeg dem hjem. Men ikke før var bilen kommet godt i gang, så møtte dem en annen bil, og dermed sa det pang. Nå går jeg hjem, sa mannen, og legger meg og sover trygt og rolig til denne dagen over. Men da han kom til huset, så gråt en stakkars mann, for tenk at hele huset hvor han bodde sto i brand. Nå rømmer jeg, sa mannen, og drar jeg langt av sted, så tok han flyt